Guds og den hellige ånds navn. Amen. Fred være med dere. Og med din ånd. Jeg ønsker dere alle en velsignet påske. Jeg gleder meg over å feire Herrens oppstandelse sammen med dere. Vi må ta storheten i dette budskap inn over oss. Apostelen Paulus sier det på sin måte. Er ikke Kristus oppstanden, så er alt annet intet. Vi tror på oppstandelsen. Hellige Augustin sa at kirken, det er påskefolket, nettopp de som tror på det evige liv, på Kristi evige liv og sitt eget. Det er vi døpt til. Kjære brødre og søstre i Kristus, vi feirer påskehøytiden, kirkeårets viktigste fest overhodet. Hadde det ikke vært påske, hadde det heller ikke vært jul eller pinse eller noe annet av det vi feirer. Og i Sankt Olav ser jeg fra år til år at gleden er påtagelig. Helhjertet ønsker vi å ta imot den oppstandende Kristus. Og Herrens oppstandelse er det sanne evangelium. Ta imot det med overbevisningens udelte glede, som kvinnene ved graven også gjorde. Det finnes ingen dag som er rikere velsignet enn denne. Bare timer efter at vi med inderlig deltagelse hørte Herrens lidelseshistorie, feirer vi at døden er overvunnet. At han er blant oss, at han kommer til oss hver gang vi feirer hans nadvær. Fra Jerusalem og Emmaus den gang til Sankt Olav domkirke denne morgen. Av oss selv kan vi ikke fatte storheten i det mysterium vi forkynner. Selv dagens sollys blir som skygge sammenlignet med ham som er lys for oss i all vår nød og sorg. Og uansett hvor tungt vi bærer, og millioner av mennesker i verden over konfronteres nå med krig, sult, sykdom, død og sorg på brutalt vis, så viser den oppstandende Kristus vei fra mørke til lys, fra død og lidelse til nytt liv. Og uansett hvor gamle vi er, og hvor mange påskemesser vi har vært med på å feire, evangeliet gjør mysteriet nytt for oss igjen. Budskapet om Kristi oppstandelse kaller på tro og vekker tro. Det kan bare mottas i tro. Den er ikke noe vi presterer, men den er en gave fra Gud selv. Også blant øyenvitnene fantes det vantro. Noen avviste oppstandelsens realitet, selv om de hadde møtt den oppstandende. Men det har Herren selv forberedt oss på. Troen er nemlig en gave Gud ikke tvinger noen til å ta imot. Evangeliet beretter om undre, om blinde som blir seende, døve som hører, ja, døde som vekkes opp. Noen vitner avviste dette som uvesentlig, noen kalte det til og med djevelens verk. Det er alltid mulig å rasjonalisere, bortforklare eller redusere Guds inngripen i vårt liv. Men det bringer hverken liv eller håp. To ord som kjennetegner oss som tar imot påskens budskap.
For hvem ville delta i denne messen for en formell forpliktelses skyld? Langfredagens kors og grav tok Herren ifra oss. Påskedag gir Gud ham tilbake til oss, vi som tør si vi vil motta troens gave. Hva denne gaven innebærer, er ikke helt forutsigbart, for Gud vil mer med oss og bedre for oss enn vi selv kunne tenke. Mennesket setter seg gjerne små og overkommelige mål. Kvinnene ved graven, som ikke kunne tvile på Lazarus' oppvekkelse, var tilfreds med sin sorg og en grav å gå til. Dette var imidlertid ikke hva Gud ville gi dem, og i sin forvirrede glede tok de imot troen. De ville gå til Galilea, dette ville de forkynne for hans disipler. For den som mottar troens gave, kan ikke bli sittende stille med evangeliet. Det må forkynnes og leves i Judea, i Galilea, ja, alle steder, også her hvor vi er. Troen gjør oss seende. Vi ser den levende Jesus, og vi hører ham. Denne påskemorgen skal vi alle finne tilbake til vår egen dåp. Løftene som foreldre og faddere avla på våre vegne, er blitt våre egne. Vi kan ha vært trege til å tro. Som de kvinner vi nettopp har hørt om, kan vi ha valgt å tro svært lite, særlig om det troen kan gjøre gjennom oss. Ja, troen skal være en foruroligende gave, inntil vi tar den fullt og helt til oss, og vi bæres av den. Det er en befrielse å la ham, Kristus, være den handlende person i vår tro. La ham være den hellige uro som driver oss til å gjøre godt og si godt. Den dag vi måtte slutte å be, skje din vilje, det vil si slutte å spørre hva Gud vil med oss, har vi ingen kirke mer. Vi har satt oss utenfor den og betrakter den som en hvilken som helst gjenstand. Kirken og dens lemmer er imidlertid Guds gjenstand. Og denne morgen sier vi det uten forbehold. Kirken er Kristi legeme. Den går hvor Kristus vil og gjør det han vil. Skulle vi frykte det? Ikke bare er troen en gave, det samme gjelder mot og frimodighet. Vi skal berøves vår frykt og angst, som mange holder fast ved, som om det var noe av verdi. Når engelen sier til kvinnene, frykt ikke, snakket han til mennesker som mente de hadde god grunn til å frykte. Det kunne vi kanskje også ha, for vi har også kjent en frykt som ble sterkere enn troen. La oss gjenta engelens ord like ofte som vi trenger å høre det. Gå til Galilea. Er vi ikke allerede der? Her skal dere i de tegn Herren selv har valgt, se ham og høre ham, og herfra blir vi utsendt. Der ute vil Kristus bli sett og hørt av mennesker som søker en mening med sitt liv, som trenger hans kjærlighet i sitt liv. I vårt liv vil vi se ham i små glimt. Men når han en gang kaller oss til vår oppstandelse, skal vi se ham klart. Når Paulus sier at vi nå ser i et speil, er det allikevel ham og ikke oss selv vi glimter. Vi ser ham i en gåte, nemlig oppstandelsens og frelsens. Den er det ikke vi som skal finne ut av. Gåten skal løse og forløse oss. Når det er skjedd,
skue vi ham åsyn til åsyn. Og jeg ønsker dere alle en velsignet påskehøytid. Frykt ikke, forkynn Herrens oppstandelse. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. La oss be. Gud, vår Far, vern alltid din kirke med kjærlig omsorg, så den blir fornyet ved påskens mysterium og når frem til oppstandelsens klarhet. Ved Kristus, vår Herre. Herren være med dere. Og med deg. Herrens navn være lovet. Fra nå av og til evig tid. Og hjelp her i Herrens navn. Han som skapte himmel og jord. Den allmektige Gud, Faderen, og Sønnen og den hellige ånd, velsigne dere alle. Amen. Ite missa est, alleluia.